Blir du fornøyd? Kanskje. Og det er så søtt med håret med lille på siden. Ja, babyhår. Jeg vil ha babyhår. Nobody liked my picture, just Nelly Krogstad. Det er en personlig lek, det er ikke en upersonlig, så det er godt. Ja. Og jeg ble så motivert av lys. Hallo folkens, i dag så kjører vi i gang med enda en under dyna, men i dag så har vi Ole Johannes. Hello you guys! Og det er rett og slett fordi at jeg har snakket litt med manageren, Marius, som vil at jeg skal fordype meg litt mer i disse videoene her. Og da vil jeg fordype meg litt i homofili. Og jeg vet at jeg har veldig mange seere der ute som har stilt spørsmål til meg, og som har stilt spørsmål til Ole også, som er homofil eller ikke, og lurer på hva er det egentlig, og hvordan tenker man, og hvordan finner man det ut, og hvordan sier man det, og så videre og så videre. Så jeg tenker at da bruker jeg Ole Johannes for alt han har vært. Men det virker som det er et tema folk trenger å bli litt mer belyst om det. Ja, jeg tenker også at det har kommet mye mer frem ettersom at det har blitt en stor greie på skam også, tror jeg. Og jeg synes det er så gøy når folk sier at herregud, det har blitt en trend å være homofil. Så bra! Da er det kanskje de som er homofile som ikke har tørt å si noe, da kan man endelig gå frem og si noe, liksom. Det har blitt en trend å være åpen, ikke en trend å komme ut som homofil. Ikke sant? Det er å være åpen om det, sant? Ja, ja. Det er ikke en trend at folk, ja, nå er han homo, så da vil jeg ikke være homo, liksom. Det er ikke sånn. Men den der manageren, den er nydelig, altså. Det er en koselig fyr. Hører du det, Marius? Ja. Jeg ba dere skrive åpent, og jeg ba dere også skrive på direct message om dere ikke ville si noe høyt, da. Så skal vi bare kjøre på, da, og se, ja, hva, se hva vi har her. Hvordan vet man om man liker samme kjønn? Slash, hvordan visste du at du likte samme kjønn? Det jeg tenker er veldig viktig er dette med å høre på seg selv, og ikke høre på hva alle andre tenker, og høre på dine egne følelser, fordi du vet selv veldig godt om det er en gutt eller jente eller like. Det som gjør at du blir forvirret er fordi folk normen, sier at det er feil, ja, sånn, folk sier at det er feil, og normen sier at det skal være en gutt og jente, men det er helt lov å være sammen gutt og gutt eller jente. Jenter, det har ingen forskjell å si. Så jeg tror det er det som er grunnen til at folk går rundt og er redde for å tenke om de liker det samme kjønnet, fordi de er ikke helt sikre på seg selv. Og da tenker jeg at ta den tiden du trenger, ikke rush deg inn i å finne ut av det. Bare gi det litt tid og se om det virkelig er sånn som du tenker da. Du får din love, så får du din love. Ja, sånn er ikke det sant? Bare, sånn er det bare. Du trenger ikke også gå rundt og høre på hva andre sier, fordi det er så masse folk som mener noe om det. Det merket jeg veldig godt her i dagen, fordi jeg skrev en sak om Jakob Oftebro, og jeg kysser med en like inderlig. Kommentarfeltet nede i hjørnet på Facebooken der, det var så negativt. Fy, æsj, æsj, oh my god, liksom. Jeg merket jo den store støtten for folk, om at det er en ting folk synes er veldig viktig å snakke om, og at alle aksepterer hverandre for den de er. Vet du hva, nå svarte jeg veldig langt. Nei, men det er bra da. Jeg synes det er så trist at vi fremdeles liksom har et så stort behov for å trykke folk ned på grunn av homofili, og jeg blir, altså det er så enkelt å tenke, for jeg blir så irritert, for jeg tenker, herregud, det går ikke utover noen. Hvem faen man er sammen med eller ikke, det går jo for faen ikke utover noen andre enn dem som er det selv, og for dem så er det jo bare perfekt. Ikke sant? Ja. Men det er veldig aktuelt nå på tide, det, på grunn av i natt til i dag faktisk, natt til 1. februar, gifta det første homofile paret seg i kirka. Etter en ny liturgi ble skreven. Ja, i Norge liksom? Ja, nå til natt til i dag har det første av å file par gifta seg i kjerke. I natt på natta? Ja, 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 de gifta seg etter 12 liksom, fordi de har ventet drit lenger, enn 70 år liksom. Oi. Ja, er det fra om i dag lovlig å gifte seg? Ja, har du ikke vært det før? Ja, men det er lovlig å gifte seg i kjerke, sant? Før kunne du gifte deg fra rådhus, men du kan gifte deg i kjerke også, som alle andre kan. Som alle andre, akkurat. Ja, ja. Dere er noen dyr, liksom! Det er jo så stort, da. Så det er en veldig stor dag for oss homofile. Det skjønner jeg. Det ble lagt ut på Dagblad, det fikk en del kritikk. Men du har jo så sure gamle fittene, som er sånn... Røys. Ja, de der som også er sånn rasister, og sånne gamle damer som sitter bak. Være åpen for ting som vi faktisk er født med. Hvordan er det å komme ut av skapet sånne kommentarer? Er det noen spesielle kommentarer du har fått sånn av venner? For min del så var det kanskje litt annerledes enn for andre. For de tingene er at folk går jo alltid rundt og tror at når du kommer ut av skapet, så kommer det til å bli... Vi er alltid våre største fiender da, når du kommer til et sånt tema. Jeg tror alltid at det kommer til å gå helt jævlig. Men det går som regel fantastisk bra at folk godtar deg og støtter deg for den du er og sånne ting. Men tingene med meg var at jeg... veldig lenge hadde vært inne i et
utrolig kristelig miljø, og hvor vi som hjelpeleder rundt omkring i to forskjellige menigheter, som gjorde at det var en litt større utfordring for meg å komme etter skapet da, fordi det var, jeg måtte først innse for meg selv at jeg kan ikke gå rundt og fylle en bok på den måten når jeg er født, som jeg er født, sant? Og det står at Gud er skapt i, ikke at Gud er skapt, men at mennesker er skapt i Guds bilde og sånne ting. Mm. Og tro er jo en veldig stor del av min coming-historie. Ja. Så jeg møtte jo en del kritikk på at jeg ikke var et godt nok forbilde for kristne, og at jeg skulle komme med deg, ikke til alle, men det var en spesifikk person som sa det, fordi veldig mange var slettende, men det var en spesifikk person som sa rett ut at hvis du bare hadde kommet til meg med dette tidligere, så kunne vi bedt for deg og hjulpet deg å bli friske, du er. Så, men så det sånn, jeg tror man bare hørte sånn på film, what the fuck? Nei, men det var en samtale som skjedde faktisk, så det var jo veldig så. Let me heal you! Let me heal me, yeah! Do you find me attractive now? No. Vi er født sånn, vi har ikke blitt sånn. Jeg har vokst opp i et kristen miljø, og da vet jeg jævlig godt at jeg ikke er født sånn. Jeg har blitt sånn, men jeg er født sånn, jeg har ikke blitt sånn. Du vil alltid møte på sånne kommentarer. Som jeg og Camilla har snakket litt om, da, så handler det altså veldig mye om selvbildet ditt, og hvor sterk du er som person, og jo sterkere du er som person, jo bedre takler du, sånt, og jo mer gir du faen og sånn, og så må du liksom grave litt lengre ned for å, hvordan styrker man selvbildet, og ja, det er så jævlig mye. Det å på en måte stole på seg selv, og drite deg hva andre sier, det vil jeg si er viktig å innsjå før du på en måte lar sånne ting gå skikkelig hardt inn på deg, for det er ikke verdt at du skal lide på grunn av noen andre gir deg kritikk på noe de overhovedet ikke hadde tenkt å gi deg kritikk på. Nei. Så bare var deg selv, uansett hva andre sier. Yes. Be yourself. Yeah! Woo! Har du noen gang kysset en jente? Ja, det har jeg jo. Det er jo, selv om jeg er homofil, så hender det jo at jeg kysser jenter, ikke på den. Jeg kysser jenter, ja. Akkurat selve kysse-greiene, jeg vil si det er mer basert på sånn kjærlighet, om det er vennskap eller om det er deep love. Mm. Mens når det kommer til en type, for eksempel, hvis jeg blir sammen med en gutt, så handler det jo om følelser. Du driver jo kysse i forhold, men det er mer emosjonelt enn det kanskje er i et vennskap, og det er bare sånn, vi er glad i hverandre som er kysse, sånn. Ja, men så er det veldig mange unge her som har kommentert, og det er på en måte, når du er på barneskolen, så er kysse, så er det sånn, oi, dere er kjærester, ikke sant? Men sånn, altså, det er noe alle vil lære seg når man blir litt eldre, at sånn funker ikke når du er gammel, da. Da har du sex med hvem du vil, og du kliner med hvem du vil, uten at det betyr dritt, og sånn er det, sånn kommer det til å bli. Sånn kommer det til å bli. Tenk du bare ruin your future her? Neida. Men sånn kyssing og sånn blir mindre og mindre big deal når man på en måte blir litt eldre. Det høres veldig feil ut. Hva følte slash tenkte du når det første gang du hadde sex med en som homofil? Og hva syns du om at Norge har brukt så jævlig lang tid på å la homofile få lov til å gifte seg i kirken? Nå er det lov, da! Ja, nå er det lov! Yay! Ja, men jeg tror det er derfor du sa det, fordi nå er det lov, sant? Ja. Så liksom hvorfor det har brukt så utrolig lang tid på det. Ja. Men hva følte eller tenkte du når du hadde sex med en som homofil? Jeg hadde faktisk ikke kommet ut av skapet første gang jeg hadde sex. Og du var såpass ung? Ja. Jeg skal ikke si noe alder. Du var vel over 16? Ja. Men jeg tenker at et viktig aspekt, jeg forstår ikke dette ordet, men en viktig ting å si i denne saken da, er at når jeg skulle finne ut av meg selv, så sier ikke jeg at dere skal gjøre det for ulagrense, men når jeg skulle finne ut av meg selv, så var det veldig viktig for meg å på en måte teste ut om jeg likte det på den måten. Nå er det ikke bare emosjonelt, men nå har jo følelsen det meste av seg forhold, men jeg ville prøve ut det andre også, sant? Fordi jeg er en utrolig nysgjerrig person, det kan Nelly skrive under på at jeg er nysgjerrig. Så det er bare fordi jeg er utrolig nysgjerrig. Så jeg lå jo med et par trykker da der. Sorry Bjørn Tove hvis du ser på dette nå. Jeg vet du kommer til å si når jeg snapper dette. Men jeg har sagt at jeg ikke er omfra det nå, så det går fint. Hva syns du om at jeg har brukt til lang tid? Altså, hva er det å synes? Selvfølgelig er det jo dritt. Men ting tar av og til 10 år. Fordi akkurat i denne saken så måtte de på en måte, de måtte overbevise folk i dette styret, og det var et sånt, det var jo kirkevalg der, jeg tror det var åpen folkekirke. Det var i hvert fall de som var for homofilt ekteskap som ventet av det. Kirken er akkurat som regjeringen, du stemmer hvilken valg du vil ha inn i
kirkesystemet, og det er det valget som bestemmer hvordan kirker skal opereres de neste fire årene da. Jeg tror det er de neste fire årene. Det handler om hvem som sitter i regjering da. Jeg synes det bare teit er at du diskuterer kjærlighet, ja. Men det er noe. Ja, det er utrolig teit, men det har tatt sin tid, men nå er det endelig blitt lovlig. Hurra for det! 1. februar! 1. februar! Så får jeg trangsyn til prestene, så slutter bare... Slutter! Bye bye! Jeg vil ikke ha det. Dere trenger de trangsyn til meningene deres, trenger dere virkelig ikke. Kos dere på Statoil eller noe? Ja, på Statoil. Kos dere på Statoil med oss. Dere klarer å ta i en følelse, da. Nå følte jeg var sånn også. Var det vanskelig å fortelle til nærmeste familie og venner at du var skjev? Det er jo alltid vanskelig å fortelle en så stor del om deg selv til dine nærmeste. Fordi det er jo en ting jeg har holdt hemmelig i veldig mange år. Fordi selv om jeg på en måte visste fra jeg var liten av at jeg kanskje ikke var som alle andre. Da jeg var jo som alle andre, sant? Men når jeg vokste opp i et miljø... Var litt like jentene da? Hæ? Var litt like jentene? Ja, der jeg var litt like jentene. Jeg vokste opp i et miljø der det var gutt og jente, og jeg aldri visste. Jeg visste ikke at det fantes gutt og gutt kjæreste, fordi jeg har ikke hatt skam og sånne ting jeg vokste opp til, sant? Jeg har bare vokst opp i et miljø der det er gutt og jente, så jeg sa han i. Men hvordan er det du sa det til foreldrene dine? Jeg skrev et brev, og så stakk jeg av. Nei! Gikk tur i skogen i sånn 2 timer, og så kom jeg inn igjen. Nei! Fordi jeg var veldig deprimert i de siste dagene før jeg kom til skapet, fordi jeg hadde jo... Jeg hadde fortalt venner og sånne ting at jeg var bifil og så homofil, fordi jeg trodde hvis jeg var bifil. Det er veldig mange som tror det. Alle har godtatt meg av venner og sånne ting, men jeg var altså redd for at mamma ikke skulle godta meg, fordi du er alltid redd for at folk skal godta deg, uansett hvem det er, liksom. Men det jeg godtok meg og elsket meg for den jeg var, og de hadde hatt sine mistanker. Jeg tror aldri at folk ser at jeg er gay. Jeg er bare ikke kjønner. Det er ikke så vanskelig, da. Nei, ok. Jeg tror alltid det er vanskelig, men det er tydeligvis ikke vanskelig. Bare måten du står på nå, viser. Ja. Yeah, but that's why I love you. Er det en som lurer på om du noen gang har vært forelsket i en jente? Jeg vet jo at det første forholdet du var i var jo med en jente. Ja, det var det. Ja. Men var det mest for å bare late som at du var heterofil? Heterofil? Men, eller var det bare for å sjekke selv? Tingen med meg vet du var at jeg var jo så dypt inn i dette kristne miljøet, så jeg i en periode så trekkte jeg meg så masse inn i meg selv, og jeg godtok ikke meg selv så masse at jeg trekkte så langt unna fra meg da, at jeg er ikke sånn, og jeg kan ikke være sånn, og hva jeg kjøper porn og gayporn liksom, så var det sånn æsj, du kan ikke bare sånn jævla ekling liksom. Det var sånn, men så kom det til et punkt der jeg ikke klarte lenger, og det var at jeg gikk rundt med den illusionen om at jeg var forelsket jenter, men når jeg går rundt og liker hver eneste jenta i klassen så det går med, så sier det vel en ting. Hvis du liker en ny jenta hver dag og det liksom sa en av jentene i klassen, så sier det litt om at jeg kanskje ikke var så forelsket, men at jeg prøvde å finne en måte å trekke meg det for meg selv på. Det blir nesten som et intervju da her. Ja, ja. Jeg prøver å pitche inn litt her i salen. Det er som lurer på hvem det er best å si det til først. Det jeg tenker er den personen du er mest trygg på. Ikke sant, det er det. Men så er det på en måte, har jeg også hørt da fra andre at det er den personen som man er mest redd for å si det til. For hvis du blir deklinet da av den personen, da er det liksom sånn, ok, hvis ikke hun eller han har lyst til å ha meg som venn eller liksom barn liksom, hvem faen andre vil ha meg i sin krets på en måte? Det er veldig mange som er redde for det, og jeg var utrolig redd for det selv. Men samtidig så oppsøkte jeg nettsteder som gjorde at jeg kunne snakke med andre om det jeg slet med. Så hvis du for eksempel ikke er helt klar for å fortelle det til noen andre, så send en melding til enten meg eller noen andre, ring til den ungdomstelefonen og finn noen å snakke med om det, så når du føler deg klar for det. Ikke rush deg inn i ting. Bare gjør ting når du føler deg klar for det. Og når du er klar for det, så klarer du å fortelle det til venninna dine. Du klarer å fortelle det til foreldrene dine. Og så til slutt til offentligheten da, da. Så det er liksom, det handler mest om å gi seg selv tid og ikke rushe seg inn i ting. Så har du en venninne her, Inger Peder. Ja, Inger, ja. Olevennen. Kan du fortelle litt i... Nei, hvordan er det du snakker? Kan du fortelle litt fra da du var liten? Om folk forstod allerede... Nei, faen, altså... Kan du fortelle litt fra da du var liten om folk forstod allerede da at du var homofil? Ja. XOXO!
vekser og vekser. Ja, men tingen er at dette er en veldig morsom historie. Jeg gikk jo som sagt rundt, og trodde ingen visste det. Men greia var at jeg hang nesten bare med jenter, jeg lekte med Barbie. Mens da snikker jeg ord, sånn leker ut av det. Okay. Men jeg var litt på begge sider da. Kom aldri inn, skikkelig inn i disse guttegjengene. Mm. Så jeg var nesten bare med jenter og lekte med Barbie og lekte masse leker. Og jeg trodde det ikke var så obvious, men jeg har fått høre ettertid at foreldre og tanter og onkler og sånne ting spurte venninnene mine om jeg var homofil. Fordi det var tydeligvis så tydelig da. En annen ting var at jeg hadde jo en slags barndomskjæreste, så jeg ble veldig nær i veldig mange år når jeg var liten. Og jeg og han, vi skjulte det jo ganske godt. Men når jeg har fortalt det til mamma i ettertid, så har hun jo sett at det har vært noe der at vi hadde veldig nær kontakt. Mm. Det var mer synlig enn jeg selv trodde det da. Så kanskje hvis du sliter, kanskje det er mer synlig enn du selv tror det er, sant? Jeg vet ikke om du synes det er positivt eller negativt, men jeg synes det, jeg det var veldig bra da, fordi da får folk på en måte vent sitt tid da, der før jeg kom ut, sant? Og liksom få litt mer åpent sinn, for det er ikke alltid folk har like åpent sinn. Den som lurer på når du offentlig ble homofil. Når jeg offentlig ble homofil var i 2013. Ja. 17. juli 2013. Og da skrev jeg det først på bloggen min. Og så laget du på offentlig Facebook. Ja, det så jeg, det bildet. Jeg var jævlig kynisk, for jeg bytte på filbildet. Og så skrev jeg det i teksten der. Ja, med tanke på likes da, det er sant. Så jeg var litt kynisk og bytte på filbildet da. Men så delte jeg jo dette blogginnlegget, så det var liksom viktig for meg at alle skulle vete det da. For da var jeg så jævlig lei. Og så kom jeg alle disse telefonene fra menigheten som måtte snakke med meg og sånne ting. Når jeg hadde gjort offentlig det da, for jeg sa det jo alle til deg personlig. Jeg måtte lese det på nettet. Så jeg turte ikke det. Så var det en som skriver, er det lov å være homo? Jeg liker ikke ordet homo, jeg vet ikke hvorfor, jeg bare liker ikke, nei, så jeg... Men er det lov å være homo i alle land, eller er det bare noen få? Det er jo veldig mange lande som deles ikke er lov å være homo. Ja, det er... Landet er dødsstraff i, og... Ja. Torturert, og... Det er steinet til død og sånn, det er faen meg helt sykt. Og det er mange land som er kommet veldig lite på vei, men det er jo land som ikke har like masse informasjon som oss, og kanskje ikke, nesten ikke har internett en gang. Så jeg på en måte, jeg skal ikke si at jeg har forståelse for dem, men de har kanskje et litt mindre åpent samfunn der det er litt annerledes kulturer og sånne ting, så det er et vanskelig tema å sette seg inn i. Det er en som lurer på om det går an å være homo og hetero på samme tid, og da har man bifil, hvis man liker begge kjønn. Det finnes jo veldig mange sånn, masse sånne ting, aseksuelle, interseksuelle, masse ja, sånne ting som har kommet. Ja, det har ikke jeg styring på. Nei, jeg har ikke styring, jeg vil komme en ny legning på. Det er så masse forskjellige filer man kan være i, ja. Men bifil, homofil og lesbiske og transseksuelle er disse hovedfilene, ja. Vil jeg si. Homofil. Ja, ja, men... Så det er sånn, hvis du er homofil, så liker du å bli kjørt bakfra. Eller sikkert du liker å bli kjørt bakfra, eller kan du ha du kjører selv? Ja, jeg er åpen. Men hvis du er homofil, så liker du å være sammen med gutter, og bli forelsket i gutter. Du kan også bli forelsket i gutter, men føle seksuell tiltrekning av en jente, ja. For eksempel. Ja, så det er veldig masse... Og det er ikke det... Og det er derfor jeg synes... Nei, det er seksuelle preferanser. Ja, det er så masse! Så jeg bare sånn, det jeg tenker er hvorfor skal folk gjøre så jævla vanskelig og innviklet? Hvorfor kan, ja, man ikke bare, hvorfor kan man ikke bare like den og ha følelse for den, men vil ha sex med tre? Det er jo sånn at samfunnet skal være. Og jeg vil jo at samfunnet skal være sånn selv, men samtidig så vil jeg litt at det skal være litt sånn at det virker som egentlig gjennom. Ja, ja, fordi ja. Da vet jeg hvem er gøy. Ja, ikke sant? Hvem er gøy, liksom. Ja, for det er viktig for meg å vete hvem som... Liksom, da må jeg gå an til å gjette, for eksempel, hvis du hadde vært gutt, og da er denne gutten gay eller straight, liksom. Mm. Hvis det ikke hadde vært åpenhet rundt det, vet du, det ga ikke mening. Nei. Men, jeg har bare lyst til, jeg vil helst at alle skal ha en sånn lapp over håret, liksom, en gang den meningen. Ja, sånn der, sånn Sims... Ja, ja, sånn Sims... Hvilken farge er det, liksom? Ja. Ok, da, jenter, hvis du liker jenter, forelsker du jenter, er du lesbisk. Hvis du forelsker deg i gutter og jenter, er du bifil. Og hvis du er transseksuell eller transperson, jeg vet ikke helt hva som... Vi definerer det nå. Jeg ble forvirret der også, for det er så mange forskjellige ting med... Men trans er vel det at du er enten gutt eller en jente, ja. Og så vil du være et annet kjønn, men du vil ikke ta vekk det du har på kroppen din, altså som en gutt for eksempel som kan kle seg ut som en jente. Ja, for eller, det er veldig masse forskjellige forklaringer av det. Ja, for jeg vet at det er en jeg følger i Sverige. Han er transseksuell. Han har fremdeles liksom
pikk og sånn, men han tar hormoner for å få pupper, for eksempel da. Ja, men det er veldig mange som har sånn, det er veldig mange som ikke vil fjerne det kjønnsorganet de er født med, selv om de vil føle de er født i det andre kjønnet. Ja. Jeg fikk et spørsmål i sted av en venn som lurte på om jeg var trans. Hvordan finner man ut av det? Hun lurte på det fordi jeg sa at jeg ikke følte meg som en gutt. Og hvorfor er man så uforståelig når man er ung og så videre? Jeg skjønner ikke hva jeg nettopp spurte om engang. Vet du hva, jeg skjønner deg så godt, det er at, altså, jeg vet hvem du er, jeg vet hvor gammel du er, og i den alderen så er det sikkert dritvanskelig. Og jeg er heldig som på en måte har alltid visst hva jeg har vært da. Siden... Ja, men i den alderen, jeg har jo vært forvirret i den alderen selv, men i den alderen så er det veldig masse ting som skal sette seg på plass på en måte, sant? Så det er veldig vanskelig å på en måte definere ting akkurat da. Jeg skal ikke si at du ikke kan definere ting akkurat da, men det er masse forskjellige følelser som svirrer rundt i hovedet ditt, så ting kan bli litt forvirrende, sa det til. Men bare gi det litt tid og ikke stress, så... utrolig masse med det, sant? Fordi om du senere finner ut at du er en transperson... Ja, men hvordan finner man ut av det? Altså... Hvis du finner ut... Jeg ville... Altså, ok, til du som spurte. Jeg anbefaler deg veldig å ta og gå inn på kanalen til Emma Ellingsen. Det er en jente som er... Det er Emma, ja. Hun er... Hvor gammel har hun blitt nå? 14, eller sånn? Ja, hun var født i feil kropp, sant? Ja, hun var født i feil kropp, og ble født da som gutt. Eller med guttekropp, da. Og hun har nå blitt seg selv, og har deler om den erfaringen på YouTube-kanalen sin. Så jeg anbefaler deg i hvert fall veldig å se på henne. Ellers så vil jeg, altså hvis det er noe du er, hvis det er noen du vil prate med da, så anbefaler jeg å enten ta en tur til helsesøster, eller snakke med noen profesjonelle som eventuelt kan hjelpe deg på vei hvis du har lyst til å bytte kjønn da. Ikke sant. Fordi at når man er ung så er det veldig lite man vet på en måte. Ja, sant. At det er veldig skummelt, med mindre du 100% sikker på en måte at jeg er en jente, eller jeg er en gutt egentlig. Og hvis du ikke er helt sikker på det, så er det veldig skummelt å på en måte gå inn i, og bare, jeg vil bli. Men så vet jeg også at de som bytter kjønn også, går gjennom en lang prosess med psykologer, og som prater med deg. Du må på en måte bli diagnostisert med det. Mer det på en måte, ja. Ja. Det har blitt så populært nå, og at det er en ting å på en måte bytte kjønn, og det også er veldig fint. Men det er jo en grunn til at de har satt denne, disse sprøytene du får. Jeg tror ikke du får ta det før du er 18 eller noe sånt. Nei, sånn hormoner og sånt. Ja, hormonsprøyter. Ja, men du kan sette hormonstopp. Ja, du kan sette hormonstopp, men disse sprøytene hvor du setter inn flere hormoner som gjør at du... Utvikler ting, det tror du ikke du får ta for verden, fordi da er du i hvert fall litt enda, da kan du være 100% sikker på ting. Men også er det, vi bør også sette fokus på dette med at en jente spurte om han var trans, fordi du må høre litt på deg selv og dine tanker, ikke hva andre mener du er. Det er en ting... Hvis det er sånn, er du trans, eller? Ja, sant. Fordi at... Hvis folk sier det på den måten, så bør du på en måte ta litt med en klipp av salt. Det er en ting du finner ut av selv, og hvis du ikke tenker masse på det, så ta kontakt med noen som kan hjelpe deg med det, sant? Den som lurer på, hvordan får de barn? Hvordan du får barn? Nei, du kan adoptere. Kan du få surrogatmor? Det er ikke lov i Norge med surrogatmor. For det er akkurat som for eksempel at man er et heterofilt par med en jente og en gutt, og der jenta ikke kan få barn. Det blir jo akkurat på samme måten. Du kan jo fremdeles adoptere, på en måte. Men er det strengere i Norge på adopsjon når barn er homofile? Nei, homofile kan... Jeg tror homofile kan adoptere på like basis med andre. Ja, så en liten mini-olje, Anders. Se, for det er en liten sånn toring som kommer selv til kamera, sånn. Åh, en gulla kid, jeg har så lyst på baby, eller kan du føde ungen min? Men så lurer på hvordan to menn har sex. Du, det er veldig mange forskjellige måter du kan gjøre det på, men du kan jo for eksempel legge deg ned på senga. Du har jo, for eksempel, du kan skapte deg. For eksempel kan du legge deg ned på senga, og så driver du og kysser litt og kliner litt og styrer litt og litt sånn forskjellig. Og så tar han, hvis det er du som skal bli tatt av det, så... Kan en stilling være at han tar opp beina dine og legger dem på skuldrene sine, sant? Og så dette. Og så fører han penis inn i analen, altså rumpehullet. Rumpa, rumpa. Rumpehullet. Tiss inn i rumpe. Ja, men det er jo mange forskjellige stillinger, akkurat sånn som det med gutter og jenter. Så det er sånn, du kan ta det i doggy style og alle forskjellige stillinger. Du kan være veldig kreativ med sånne ting. Hvordan er det å ri, egentlig? Kan man ri? Ja, du kan ri sånn, ja, så... Det er jo lettere å sitte andre veien, da. Ja, men du vil jo se på fjeset til den personen. Ja, men du vet jo, det er mange gutter som foretrekker at jenta skal sitte den veien og bare... Ja, du kan gjøre det begge veier, altså. Men blir det ikke lettest, da, siden liksom... Eller så må man jo på en måte... Jo, det... Det varierer hele tiden. Det spørs på...
ting, størrelse og ting og tegn og sånne ting. Familien min er imot homofili, og jeg er lesbisk. Jeg er absolutt ikke kristen eller noe sånn, så jeg har ikke noe vanskelig for å akseptere det selv. Det er bra. Men jeg tør ikke si det til familien. Hva faen skal jeg gjøre? Oi, det der er vanskelig, altså. Det er veldig vanskelig på problemstilling. Men det er jo på en måte litt sånn... De må jo få vite det en eller annen gang, tenker jeg da. Og med tanke på at du selv er ganske trygg på deg selv, så er jo det en veldig fin start, hvertfall. Det er det. Det jeg har fått høre fra veldig mange da, og det jeg har erfart selv, skulle jeg si, nå hater ikke mamma deg om å fylle, men det er som regel litt mer aksept rundt når det er noe nær deg selv som kommer ut som homofil eller lesbisk da. Hvis du forteller om deg selv og det tidligere har uttalt seg veldig stygt om homofile, så kan det kan bare de blir litt sånn kanskje irritert og sint i begynnelsen, men jeg tror de etter hvert et par dager kanskje, men hvis du bare gir deg litt tid, så tror jeg de vil akseptere deg for den du er, fordi de elsker deg og du er datteren deres, sant? Og du, kanskje du er med på å endre deres syn på homofil og lesbiske da, da. Men jeg ser jo at det er utrolig vanskelig. Nå har akkurat slettet den. Slettet den? Jeg har oppdatert den. Oi. Jeg oppdaterte Instagram nå, og nå er den borte. Men det er viktig å ta det opp for deg om da. Ja, men jeg har ikke screenshotet det. Men bare vær sterk. Vis at du viser den selvtilliten du allerede har vist. Prøv å forklare deg hva som er greia da. Her er det en som lurer på, hvordan er de... Ok, jeg kan ta det her som siste da. Hvordan er det i guttegarderoben som homofil? Prøver alltid å unngå det selv, redd for å, ja, du vet, sikkert som bønner eller noe sånt. Ja, nei, jeg... Ja, hvordan var det for deg? Med gym og garderobeskifting og sånn? Det har jo alltid vært et skummelt... En skummel arena for meg, fordi jeg har alltid vært redd for at jeg skal være redd for at jeg er gøy og sånt i det, men nå ferier ikke jeg så utrolig ofte en sånn offentlig greie hvor jeg ikke kjenner folk. Men jeg tenker på sånn... Ja, sånn skolegym og sånt. Jeg var jo såpass gode venner med folk at de visste hvem jeg var, og de aksepterte meg for det jeg var, og sånn for eksempel i VG3, og da var det en sånn dute drev, og så var jeg veldig gode venner med det. Drev, og så gjorde jeg sånn helikopter og sånt, jeg var sånn heftig, jeg var sånn heftig åpen om alt og sånt i det. Så det har aldri vært noe heftig problem for meg, men det er jo ikke sånn at jeg klær meg naken, det tør jeg ikke liksom. Jeg dusjer i bokseren, men det er ikke fordi jeg er redd for å få benneren liksom. Det er mer fordi jeg ikke liker å vise meg selv naken til en person jeg ikke skal være intim med da. Men jeg husker jeg så en video av en jente, hun var lesbisk, og hun ble så irritert for at folk liksom, ikke se på meg gymtime igjen. Det er akkurat som om du er, selv om man liker et kjønn, betyr ikke det at man blir forelsket eller blir kåt av alle man ser på. Altså det er akkurat som, for eksempel hvis man er gutt eller jente og liker en gutt eller jente, så du blir jo ikke, altså jeg blir ikke forelsket av alle guttene jeg ser, fordi det er gutter jeg blir forelsket i. Du blir ikke det, men folk tror det. Nei, men folk, jeg tror folk ser litt på folk i dusjen uansett hva slags legning de har, ikke? Det er helt greit å slå i bokser selv om det kanskje ikke er så hygienisk, da. Jeg vil bare at alle skal på en måte ha det bra, eller alle skal, nei gud, da får jeg ikke være inn. Men jeg vil bare at alle skal ha det bra nå, da, hallo. Skal vi avslutte? Ja, ok. Ja, tusen takk for at du ville være med. Du, dette er et utrolig viktig tema for meg og det, du. Meg også, det er derfor jeg vil ha det med. Ja, sant. Og så kan dere gjerne skrive i beskrivelsen hva dere vil, om jeg skal ha noe spesielt tema neste gang. Jeg vet at jeg kommer til å spille inn en video som ikke har noe spesielt tema som de andre videoene jeg har hatt. Fordi jeg har allerede trekt ut spørsmål til. Men sånn fremover, gjerne skriv i beskrivelsen om det er noe, nei, i kommentarfeltet om det er noe spesielt dere ønsker jeg skal snakke spesielt om. Så finner dere YouTube-kanalen til Ole i Voksen, for han er YouTuber as well. Ja, en slags. Ja, jeg er YouTuber, altså. Legg ut når jeg har tid, jeg har full jobb, så det er sånn. Nei, men takk for at dere så på. Hvis dere likte videoen, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Yes. Ha det!